Klimaendringer, kapittel 5, del 1. Læreplanmålene er først og fremst her å utforske hva endringer i klima har å si for natur og samfunn, lokalt, regionalt og globalt. Klima endrer seg, det har vi vært gjennom før, i kapittel nummer 3, når vi hadde om ytre krefter og istider, så dette her er en del repetisjon, men det er for så vidt helt greit. Klima endrer seg, og nå blir det varmere, og det kan vi jo se fordi klima er jo definert som vær over lang tid, og hvis vi da sammenligner med klimanormalen 1880-1930, altså en 50-årsperiode, så har klimanormalen steget med ca. 1,1 grader. Dette her er den lengste målingen omtrent som vi har, det vil si det kanskje noe som er enda lengre på 900 000, men det er fra Antarktis, altså Sydpolen, hvor isen er såpass tykk, at man kan måle klima langt tilbake i tid. Når snøen faller, så vil den inneholde litt grann luft, og så vil denne snøen da presse sammen og bli til breis, men da vil litt av denne luften bli tatt vare på, og det betyr at isen på Antarktis, samme måte som på Grønland, er en form for klimaarkiv. Så hvis man da tar på borer en sånn kjerne som dette, så kan man da finne ut hvordan klima har vært langt bakover i tid. Og det som er spesielt her, er at denne prøven her viser at det har aldri vært så høyt innhold av CO2 de siste 800 000 årene som det er nå. Det tidligere høyeste har vært på 300 000. Og dette her begynner da også å bli rimelig sikre beviser på at det faktisk foregår klimaendring hvis det er en sammenheng mellom CO2 og global oppvarming. Her er det en måling som går tilbake til 1850. Og da ser vi en veldig interessant utvikling selvfølgelig fra 1950, hvor modernisering og biler begynner å bli vanlig. Da er det en mye kraftigere stigning i CO2 enn tidligere. Dette er repetisjon. De fem faktorene som påvirker klimaendringer, det er tre Milankovitch-sykluser, altså må det være et kontinent på enten Nord- eller Sydpolen som gir albedo-effekt, og så er det CO2-innhold i atmosfæren. Milankovitch-syklusene, det er da måten jorden beveger seg rundt solen på, og den ene er at denne banen til jorden, den er ikke helt jevn og ikke helt sirkelrund. Jorden går da litt lengre ifra solen og litt nærmere ifra, i forhold til solen med forhold til ca. 400 000 år. Og dette her vil da ha mye å si for om jorden mottar mye eller litt varme. Og så er det dette med helningsgraden som har da en variasjon på ca. 41 000 år. Nå er vi veldig nær maksimum av helningsvinkel, og det betyr at forskjellen på vår og sommer blir stor, og det er en forutsetning for istider. Og så er det den siste, hvilken vei er det jordaksen heller? Takk for oss med en globus. Nei, unnskyld, en snurrebass, så varierer det litt grann. Men det er den som har minst påvirkning på klima. Så er det albedo-effekt. Hvis det da er et kontinent enten Nordpolen eller Sydpolen, sånn som det er nå. Nå er det et og et halvt, for å si det sånn, fordi Grønland ligger da veldig nær Nordpolen. Så vil det være en stor oppsamling av snø og is, som gir kraftig albedo-effekt, og det betyr nedkjøring. Og det siste, det er innhold av CO2 i atmosfæren, og dette her kan dere jo fra før. Det er såpass lite at det ikke måles i hverken prosent eller promille, men i ppm, parts per million. Og det lå under 300 før den industrielle revolusjonen, og nå har det passert 400. Vi har også andre indikasjoner på at klima endrer seg, og det er for eksempel å se etter spor etter istiden. Og når istidene da har vært på sitt maksimum, så vil de sette igjen helt tydelige klare spor, som for eksempel morenerygger. Hvis man da finner det nedover i Europa, så forteller det oss noe om hvor stor istiden har vært, og hvor stor utbredelse isen har hatt. Så dette her med, for eksempel hvis man da finner steiner som inneholder rombeporfyr, som er en relativt sjelden bergart, som da finnes bare i Oslofeltet og et par andre steder på jorden,
Hvis man finner det utenfor Berlin, så det et rimelig klart bevis på at det bare en isbjørn som kan ha flyttet den dit. Så klima varierer, og platetektonikk jo da forklaringen på hvorfor kontinenter kan flytte på seg, og hvorfor det nå da ligger et kontinent på Sydpolen, mens det i tertiær helt sannsynlig ikke gjorde det. Så kontinenter flytter på seg i geologisk tid. Andre ikke-regelmessige faktorer som påvirker klima, det vil hele tiden regne ned materialer fra verdensrommet på jorden. Det skjer hele tiden, også på dagtid, men da det ikke så lett å se det, fordi da solen oppe, og sollyset vil gjøre sånn at vi ikke ser at det kommer inn, men på nattestid, hvis dere kikker opp på himmelen, og det som noenlunde mørkt rundt dere, så trenger man vanligvis ikke stå veldig lenge, før man ser et eller flere stjerneskudd. De fleste er veldig små, og da kommer det inn litt små biter av steiner eller støv eller noe sånt nå, som da brenner opp i kontakt med atmosfæren, og vi ser det som et lite lysgrønt på himmelen. Hvis det litt større, så begynner de å bruke litt tid på å brenne opp, og da begynner de å kalle det for stjerneskudd og sånt. Hvis det litt større, så begynner de å kalle det for asteroider, og de fleste de går i en bane rundt solen mellom Mars og Jupiter, altså ganske langt ut fra jorden. Men noen ganger så er det noen av disse som blir slått ut av kurs, og noen ganger kan det da begynne å nærme seg en bane som krysser jordbanen. Og det har vært mange store nedslag på jorden, og de kan ha ganske dramatiske konsekvenser. Det siste virkelig store, det skjedde for 65 millioner år siden, og da traff en diger asteroide, eller komet, heter den hvis den hadde blitt så stor som dette. Den traff jorden ved Yucatán-halvøya i dagens Mexico, og den hadde en diameter på mer enn 10 kilometer, og det var selvfølgelig mye, mye større enn det som ville rekke og brekke og brenne opp i atmosfæren, og når denne traff jorden, så virvlet den opp en helt enorm mengde med støv og annet materiale og pulveriserte stein og så videre. Dette førte til en ildkule som mer eller mindre da omsluttet hele jorden i løpet av noen timer. Og det med på å forklare hvorfor dinosaurer og over 80% av jorden eller liv på landjorden forsvant og 70% av liv i havet. Men dette faktisk en av forutsetningene for at mennesker som art kan oppstå, fordi de dyrene som overlevde dette var pattedyr, varmblodige dyr og gjerne med pels og så videre, som da delvis levde under jorden. Det forklaringen på hvorfor de da kan ha overlevd noe sånt som dette. Men fra de som da overlever dette, så utvikler det livet på jordens sted som vi har i dag, og deriblant mennesker. Så det ikke noe særlig tvil om at en sånn ting som dette påvirker klimaet. Men det enkelthendelser, og ikke noe regularitet i det, og vi vet ikke når neste kommer til å skje. Da har vi jo riktig nok begynt å overvåke den indre delen av solsystemet for å være på jakt etter ting som kan kollidere med jorden. Men foreløpig så har vi ikke noe ting som vi kan bruke for oss å unngå en kollisjon hvis det et eller annet stort som da nærmer seg. Det har vært laget mange filmer om, men det dere da ser der at man sender opp atombomber eller boremaskiner og så videre for oss å forsøke å kvitte seg med dette her, så langt har vi ikke kommet til. Store vulkanutbrudd er også ting som påvirker klima. Først og fremst da, fordi hvis det kommer et veldig stort vulkanutbrudd, som for eksempel en supervulkan, som har en definisjon på at den slipper ut mer enn 1000 kubikkilometer masse, så vil det komme så mye røyk og aske opp i stratosfæren, at det vil blokkere ut sollys, og det vil påvirke klimaet på jorden i årets. Så er det sånne ting som havstrømmer. El Niño er et sånt relativt vanlig fenomen, og da er det en av disse varme havstrømmene som går langs ekvator, som plutselig snur på seg, og vanligvis så går den fra Latinamerika mot Filippinene og Australia, men noen ganger så snur den, og da går den tilbake igjen, eller motsatt vei, og
og da blir det uorden I systemet. Så I en normal situasjon, når dette varme havvannet da flyter over Stillehavet fra Latinamerika mot Australia, så blir det regntid og gode tider I Australia og Indonesia. Mens når det går motsatt vei, så blir det tørke I Indonesia og så videre. Dette forklart, man har ikke så mye med oppgaven det skal skrive seg, det går ganske kjapt igjen. Utslipp av klimagasser, det jo da den faktoren som mennesker kan påvirke. Og da går vi fra å snakke om naturlige klimaendringer til menneskeskapte klimaendringer. Og dette sånn kan dere jo relativt mye om, jeg har skjønt. Og dette sånn kan vi da måle, som vi har sett over relativt lang tid, og vi kan da se en utvikling som ganske tydelig. Så hvordan måles global oppvarming? Dette her den offisielle målingen som blir foretatt på Mauna Loa. Det på Hawaii. Grunnen til at man har valgt Hawaii at det da øyer som ligger midt ute I Stillehavet. Og da reduserer man mulige feilkilder, som for eksempel CO2-utslipp fra biltrafikk, eller fabrikker, eller vedfyring, eller andre sånne typer ting. Men allikevel, jeg har forsøkt å spørre meg frem, for jeg skjønner ikke helt hvorfor man velger opp på disse, I og med at Mauna Loa vulkansk, og vulkaner slipper ut CO2. Men det den offisielle målingen, så de har sannsynligvis en eller annen måte da, altså fjerne feilkilden som vulkanisme tilfellet vil være. Men den ganske tydelig, og den viser jo da at vi har passert 400 ppm I atmosfæren. Dette tallet fra 2019, så det vil da være sannsynligvis enda litt høyere I 2022. Andre type ting som man da gjør for å registrere hvordan været og hvordan været utvikler seg, selvfølgelig alt som har med satellittregistreringer I det. Og satellitter vi kan måle da, både vind og havstrømmer og temperatur og temperaturendringer og så videre. Så det dette her med historiske prøver, som for eksempel da iskjerner, og de dypeste iskjernene som man har tatt ut, gir oss et klimaarkiv på ca. 900 000. Og da vi tilbake til denne. Dette da å forsøke å rekonstruere hvordan atmosfærens sammensetning har vært der de siste 800 000 årene, og da ser man jo da at CO2-nivået det har variert kraftig. Når det en topp, så kan det jo da være for eksempel I forbindelse med vulkanutbrudd og så videre, og et stort utslipp av CO2. Og så vil det gradvis bli redusert ettersom livet I havet fanger opp CO2 og fører til plantevekst og algevekst som igjen mat for fisker og så videre. Og det livet I havet som dør, det vil jo da, hvis det ikke blir spist av noen andre imiddelbart, synke ned til bunn. Og noe av det vil bli overdekt av sedimenter, og så kan det bli til sedimentære bergarter og forsvinne inn I jordens indre. Og dermed får vi at dette her en del av det normale bergartenets kretsløp. Det som spesielt da, det at det jo nå et mye, mye høyere nivå enn tidligere, og det kan ikke forklares på noe særlig annen måte enn at menneskeheten påvirker dette ved utslipp av CO2. Karbon. Det litt sånn kjenkelig, for det samtidig en forutsetning for liv. Alt det organiske livet som finnes på jorden har på en eller annen måte karbon I seg. Det da byggestenen og bestanddelen I dyr og planter. Og veldig viktig her jo da at CO2 en del av fotosyntesen. Når grønne planter vokser, så tar de opp I seg CO2, og så spalter de dette og binder C-en, altså karbonen. Og karbonet jo da det som gjør at et tre for eksempel da vokser og blir større og høyere. Samtidig så frigjøres det da CO2. Nei, unnskyld, O2, oksygen. Men naturen den I balanse, og det betyr at når et tre da dør, så vil dette treet råtne og
gå I oppløsning, og da frigjøres akkurat den samme mengden CO2 som dette treet tok opp I seg når det vokste. Så derfor har vi det såkalte karbonets kretsløp, som da en balanse I naturen, og alle stoffer, uansett om det karbon eller noe annet, så vil ting hele tiden da bli resirkulert I naturen. Hverken stoffer eller energi forsvinner, det forandrer bare tilstanden og stedet hvor det Så en skog som dette CO2-neutral, fordi da det frigjøres like mye karbon gjennom forråtelsene som trærne tar opp når de vokser. Det veldig mye fotosyntese I havet, og derfor har havet en helt vesentlig innvirkning på hvordan forholdene på jorden og hvordan forholdene I atmosfæren Og det fordi havet fylt av liv, og de minste bestanddelene det alger, enten plantealger eller dyrealger. Men plantealgene, de bruker akkurat på samme måte som trær og busker, så bruker de CO2 til å vokse. Og det skjer fotosyntese der på akkurat samme måte som det skjer da på landet. Og når disse algene vokser, så bruker de CO2 og fanger karbonene og frigjør oksygen. Hvor kaldt eller varmt vann har mye å si for hvor mye CO2 det plass til. Og dette som kommer best av sammenligning med brus. Kald brus, den vil stå og sprudle. Og slippe fra seg litt grann I CO2, så kan man drikke den og det smaker frist. Hvis du varmer opp den brusen, så vil den slippe fra seg all CO2-en, og plutselig smaker helt dødt. Så kaldt vann binder mye CO2, og varmt vann blir slippet fra seg CO2 til det til slutt da ikke klarer å holde på noe verden sted. Så temperaturen I havvannet det ganske viktig for hvordan, eller hvor sterk klimaeffekt man får. Metan en veldig kraftig klimagass, og den har da stort potensial til å absorbere varme, altså større enn det karbondioksid har. Og metan dannes hele tiden helt naturlig når stoffer nedbrytes eller ting råtner. Og det finnes hele tiden store mengder metan I systemet. Samtidig at noe som da brukes når dyr og planter vokser. Da resirkuleres det. Det som poenget her at det finnes store mengder metan I permafrosten. Permafrosten det hvordan bakken ser ut I store deler av arktisk og kald zone. Da det sånn at selv på Svalbard eller den nordlige delen av Sibir, så vil det være sommer. Og da vil temperaturen, I hvert fall deler av døgnet, være over 0 grader, og det øverste laget det vil smelte. Og hvis det en normal sommer, så vil det også være en grunnlag for at det vokser gress og kanskje små busker og lyng og så videre, og mose. Dette materialet vil jo etter hvert dø, og vil være med på å forsyne dette området med stadig mer organisk materiale, deriblant ting som da inneholder karbon. Det som ligger under det aktive laget, Der det frosset hele året, og det vanligvis sånn da at det bare den øverste meteren, kanskje de øverste 2 meteren, som smelter om sommeren. Og det som under det, det permanent frosset, der navnet permafrost. Og denne permafrosten, den vil inneholde ganske mye CO2 og ganske mye metan. Midt på bildet så står det Ice Wedge, og det da en iskile. Det da smeltet vann som har rett nedover, og så har det, på grunn av temperaturen I bakken lav, så har det da frosset ned I bakken og dammet en sånn iskile som dere ser her. Men tilbakekoblingseffekten, det da at hvis klimaet blir varmere, så vil permafrosten tjene. Og det vil da føre til at mye metan som til nå da har ligget bunnet I denne frossende bakken, vil da frigjøres, og det vil øke utslippene av metan. Og siden metan en kraftig klimagass, så vil det I seg selv øke drivhuseffekten, og dermed får vi enda varmere klima, og enda større sannsynlighet for at permafrost tynner, og dermed større utslipp av metan.
Så en tilbakekoblingseffekt, det en prosess hvor utviklingen fører til en effekt som skaper mer utvikling. Varmere klima, mer metan, varmere klima, større utslipp av metan. Og det da en utvikling som vanskelig å stoppe. CO2 noe som ut av celletiden, fordi karbon og oksygen to av de vanligste og viktigste stoffene i naturen. Og som dere ser her, så det da et peisbål. Peisbålet består av tre ting. Det består av karbonet i ren oksygen i luften, og så trengs det varme for å sette i gang denne kjemiske reaksjonen mellom karbon og oksygen. Det gjør man jo da ved å tenne på veien med en fyrstikk som brenner av ispapir eller en liten tennbrikett. Og så vil den varmen der gjøre at den kjemiske reaksjonen mellom karbon og oksygen kommer i gang. Og den utvikler mer varme, og så brenner bålet vårt til det ikke mer ved igjen, altså at det ikke mer karbon, som kan forbinde seg med oksygen. Og det eneste som igjen da, aske som ligger igjen i peisen. Og det som har gått opp i pipeløpet, karbondioksid, altså CO2. Og sånn det hele tiden, når man da brenner karbon, så vil det dannes karbondioksid. Eneste forskjellen hvilken form karboner da finnes, enten som er ved eller såkalte hydrokarboner. Hydrokarboner, det et finere ord på olje. Her står det en reaksjonsligning som ikke jeg skal forsøke å forklare. Hvem slipper ut mest? Der det rimelig tydelig. Kina verdens mest folkerike land inntil videre. Det et land som i full fart til å bli et høyutviklet industriland, og de slipper nå ut suverent mest CO2 i hele verden. USA da det nest største landet når det gjelder utslipp av CO2, på 14,6%, altså litt over halvparten av det Kina slipper. Men USA har til enighet en befolkning på 324 millioner innbyggere, så hvis vi regner karbondioksidutslipp per innbygger, så leder fortsatt USA. Men det øker kraftig i Kina fordi levestandarden i Kina stiger, og det en sammenheng mellom levestandardsnivå og energibruk, og dermed også CO2-utslipp. Så jo rikere et land blir, jo mer energi vil man bruke på forskjellige typer ting, av den levestandarden som vi har, og det vil føre til økt utslipp av CO2. Så de samfunnene som slipper ut minst på jorden, det de samfunnene som har lavest utviklingsnivå, såkalt bondesamfunn, for eksempel land i Afrika. Her det en litt mer detaljer på dette, og da kan du se forskjellige land, men man må jo også se landets innbyggertall, for egentlig se hvor mye man da slipper ut i dette landet. Hvis ikke, så vil da store land selvfølgelig komme mye høyere enn land med lat innbyggertall. Og det jo da utslipp per innbygger som det mest interessante faktum. Men Kina har da gått kraftig forbi USA. Som dere ser, kan dere se da kurvene for USA den går faktisk litt nedover fra 2000 og frem til nå. Og det fordi USA i veldig stor grad har kuttet ut kull. Som energikilde, ikke helt, men de har redusert bruken av kull, og det med på å forklare da denne nedgangen. Produksjon av olje og gass medfører utslipp både i selve produksjonen, men ikke minst når olje og gass da brukes. Man raffinerer olje til bensin eller diesel, og kjører en bensindrevet bil, så vil du slippe ut CO2. Men Norge bruker jo en relativt liten del av dette, mesteparten eksporterer vi. Så hvis vi holder utslippet av CO2 utenfor det norske klimaregnskapet, så utslippene i Norge ganske små per innbygger. Hvis vi tar det med i regnskapet, så det særdeles høyt, fordi vi da produserer såpass mye olje som vi gjør. Det som viktige bidragsytere til utslipp av karbon i Norge er transport, biler og båter og busser og fly og alt sånt, og så det landbruk, metan fra husdyr og så videre. Hvorfor dette her som såpass stor forskjell? Jo, fordi Norge et av de landene som har muligheten til å produsere mye vannkraft.
Og det jo fordi det ligger i Vestavindsfeltet. Og det betyr at det kommer hele tiden inn lavtrykk fra Atlanterhavet, og det snør og regner mye i Norge. Og siden vi har fjell, så kan vi da utnytte dette, fordi vannet har da potensiell energi. Når det da oppe på fjellet, og skal renne ned mot havet gjennom elver og fosser, og da kan man utnytte denne kraften. Jeg skal forklare litt mer om det. Så har vi ikke kullkraftverk og ikke kjernekraftverk i Norge, men vi har to små gasskraftverk i forbindelse med Kårstø og hva heter andre da? Det kommer ikke på farta. Ja, det oljeraffinerier i hvert fall som har det. Ellers så har vi gasskraftverk på oljeplattformene for å produsere strøm. Her en illustrasjon som forklarer hvordan et vannkraftverk virker. Og vannet som da kommer helt naturlig, sant, i forbindelse med at det snør og regner, legger seg da på fjellet, og når det der oppe, så har det da potensiell energi. Når snøen smelter, og vi får vårløsning, så vil det da renne mye vann i elver og fosser, og det vil da til slutt ende opp i havet. Men det vi gjør er å fange en god del av dette vannet opp i store demninger, og så knytter vi disse demningene til en kraftstasjon. Og når dette vannet da renner gjennom en såkalt trykksjakt, så vil det da til slutt treffe en turbin. Og denne turbinen den går veldig fort rundt, og den driver en generator, og denne generatoren den produserer strøm. Så da gjør man potensiell energi om til bevegelsesenergi, og det den bevegelsesenergien som da til slutt da lages det. Og dette en veldig enkel og miljøvennlig måte å produsere energi på. Selvfølgelig så er det et inngrep i naturen å demme opp en elv eller en foss, og det i seg selv kan man diskutere om er bra eller dårlig. Men når man først har gjort det og produserer strøm, så er det null utslipp av CO2. Det regnes da for å være en av de aller mest miljøvennlige formene for elektrisitetsproduksjon. Dette her et kullkraftverk. Nå begynner vi på venstre side. Og da må man da føre kull inn i dette kraftverket, og så brenner man det. Og det kullet det utvikler da stor varmeenergi, og denne varmeenergien den bruker man til å foreta en faseovergang i vann fra væske til damp, og da utvider det seg inn til 1500, og den store utvidelsen der, det gjør at man da kan sende denne dampen gjennom en generator og drive en turbin, og denne turbinen den utvikler da elektrisitet. Så det et veldig stort damptrykk som skapes, og dette damptrykket det da som lager elektrisiteten gjennom generatoren. Dette fører jo da til utslipp av CO2, fordi kull har ganske mye av det. Og det blir da ikke sett på som noe særlig bra, snarere tvert imot. Dette en av de viktigste årsakene til utslipp av CO2. Hvorfor det? Jo, fordi kull innmari billig. Nå stiger ikke nok prisen på kull denne vinteren og denne våren også, som alt annet som har med energi å gjøre. Men normalt sett så kullkraftverk en av de aller rimeligste måtene å produsere elektrisitet på. Og derfor det ikke spesielt overraskende at land som India og Kina, som nå i ferd med å bli industriland, har satset tungt på kullkraftverk. Og dette en veldig viktig forklaring på hvorfor Kina har slitt ut såpass mye som de gjør. Andre fattige land, som Mosambik for eksempel, sier jo helt klart og tydelig at de kommer ikke til å gjøre noe annet enn og produsere elektrisitet på den aller billigste måten. De har massevis av kull og kommer til å bygge kullkraftverk for å produsere elektrisitet. Et gasskraftverk virker i prinsippet på akkurat samme måte. Det betyr da at man brenner gass som varmer opp vann, får ut en faseovergang og så videre, og det denne store trykkøkningen når det går fra vann til vanndamp, som da driver denne dampgeneratoren, som hele poenget. Hvorfor da gasskraftverk å foretrekke framfor kullkraftverk? Jo, det fordi gasskraftverk slipper ut vesentlig mye mindre CO2. Det bare 40%
av CO2-innholdet I forhold til et kullkraftverk. Så det ikke miljøvennlig heller, men det et langt bedre alternativ enn kullkraft. Et atomkraftverk, det prinsippet egentlig akkurat det samme som de to andre. Det å varme opp vann og så videre, som det ligger forklaringen til. Men det som spesielt her jo da det materiale som man bruker, og det uran. Og uran et veldig tungt atom, altså det inneholder veldig mange elektroner. Og det mulig å få disse elektronene til å bryte ut av banene sine. Og når de gjør det, så vil elektron da slå løs elektroner I andre atomer, og da frigjøres det en veldig stor mengde energi. Energi lik MC I an. E lik MC I an. Og det sier noe om energimengden I alle mulige stoffer. Nå ikke mulig å få med dagens teknologi noe særlig annet enn uran og plutonium til å kjernereagere, men energimengden I et helt vanlig velvoksent menneske veldig, veldig stor. Så hvis min vekt var på drøyt 90 kilo, skal gjøre det sånn til energi, så det massen min ganger sollysets hastighet, altså 300 000 kilometer per sekund I andre. Det energimengden inni meg. Så jeg kunne vel da ha drevet Oslo by I en 2-3-4 år I hvert fall. Mer om, om kjernekraft senere. Men det som da problemet med kjernekraft jo da at det radioaktivitet I seg selv ikke akkurat helsekost. Selv om det kanskje litt mindre farlig enn det vi har trodd tidligere, så ikke radioaktivitet særlig bra. Og derfor kjernekraft en av de tingene som diskuteres om det miljøvennlig eller ikke. Og når man har brukt uranet, når du da ikke lenger I stand til å foreta mer kjernereaksjon, så må man oppbevare dette brukte uranbrenselet, og det også et problem, fordi det kommer til å være farlig I veldig, veldig lang tid. Tusenvis av det. Så det I grunnen akkurat det samme. Det har vært en del ulykker med atomkraft. Dette en av de viktigste, Chernobyl. Hvis du har tilgang på HBO, så ligger det en serie der som heter Chernobyl, som forklarer hvordan dette skjedde. Og Chernobyl burde ikke ha skjedd I det hele tatt, fordi det menneskelig feil som da gjorde at denne atomreaktoren eksploderte og sendte ut radioaktivitet. I tillegg så den bygd på en måte som ingen bygger atomkraftverk på. Altså det bare I Russland man har gjort noe så idiotisk som dette her. Og det en reaktor uten en sikkerhetskuppel rundt. Det vil alle andre kjernekraftverk I verden ha. Så Chernobyl egentlig umulig hvis man ikke så tjukk I huet som han var, han sjefsingeniør, som da gjorde dette her. Og som kjørte en stresstest på reaktoren uten å skjønne at måleinstrumentene hans ikke virket ordentlig. Han plutselig så brøt hele kjernen sammen, og alt materialet bytte kjernereagere samtidig, en nedsmelting, og så fikk man denne ulykken. Og det den verste man noensinne har sett. Moderne kjernekraftverk, de fungerer helt annerledes. For det første så det da bygd mye sikrere. Selve kjernekraftverkene, det de fire små kuplene, de tre store konene, det der hvor vannet kondenserer, og det dere ser slik ut av dem, det bare vanndamp, ikke farlig I det hele tatt. Mens det da de fire bygningene, litt lengre ned på bildet, som selve kjernekraftverket. Og moderne kjernekraftverk bygd på en helt annen måte enn Chernobyl. For det første så det da innkapslet, sånn at ikke en tilsvarende ulykke skal kunne skje. Og så har de en hel rekke sikkerhetssystemer som da gjør at en ulykke av den typen skal være helt teoretisk.